Hei og hjertelig velkommen til Jazz Scene her på TV4. Tusen takk for all den responsen vi har fått. Det har vært kjempehyggelig, så fortsett å skrive. Som vanlig så har vi et spennende program for dere i kveld. Vi skal ha noen gjester i studio. Vi skal ta en titt på graffiti. Vi skal ta oss en tur over til Molde. Men først skal vi ha konkurranse. Forrige gang så spurte jeg hvor Ray Charles ble født, og det svaret var selvfølgelig Albany, Georgia, og den heldige vinner var Karin Knudsen fra Oslo. Ray Charles har hatt 3 nummer 1 hits i USA, og det jeg vil at dere skal gjøre nå er å fortelle meg navnet på de 3 sangene. Adressen kommer som vanlig på skjermen på slutten av programmet. For en stund siden så hadde vi besøk her i studio av Graffiti, og de skal vi se litt mer av nå.
brevene vi har fått, de viser at dere setter pris på de fleste videoene vi viser, men at det dere